Dusjetter! Kan du slutte å smile nå, eller robot? Nå skal du jobbe! Finn den inngangen som pushplagonene brukte for å komme seg inn! Au! Hæ? Wow! Ta det med ro! Jeg jobber med vårt neste trekk! Ops! Unnskyld, gutter! Ugline, vi trengte ikke nettbrettet! Kattgud hadde full kontroll! Det var min feil! Ikke nettbrettet! Jeg bare trykket på feil knapp! Neste gang vil det helt sikkert redde dagen! Robot vokter døra. Ingen slipper forbi. Hvordan skal vi komme forbi den store blikkdørstopperen? Jeg hopper fram og lokker ham med meg til buskene. Da har dere tid til å komme bak han og velte han. Trengs ikke. Nettbrettet mitt kan styre robot. Jeg må bare koble det opp mot kontrollsensorene hans. Vent, Ugline! Ferdig! Se her. Hva er det som skjer? Hvorfor bruker robot hovedkvarteret som en stor tromme? Hold opp! Gispende gekkoer, Ugline, hva er det du driver med? Dette er en katastrofe! Vi må stoppe han! Det må være noe galt med robots sensorer! Dette bør være enkelt. Bare vent litt. Hva er det som skjer, robot? Og nå skjønner jeg. Godt forsøk, fjærhjerne. Men robot adlyder bare sin geniale skaper. Inn med deg så jeg kan fikse deg. Gekko, fort, superkatter på! Nei, bare glem det! Jeg må ha fred og ro mens jeg finner ut av den bildeleseren. Slapp av, gutter! Det er bare et fossil. Vi er på museet! Legg fra deg nettbrett, Ugline. Det virker ikke. Kattegutt har rett. Vi er nødt til å ta oss av Romeo selv. Før det er for sent. Nettbrettet ble jo kvitt robot. Bare ikke helt sånn som jeg tenkte. Vent til dere ser hva de gjør nå. Men vi er nødt til. Dette går bra. Kom igjen. Du ødela planen min. Hei! Du ødela min. Se opp. Dette er tungt. Et stykk kattegutt-kopi, herre. Et stykk kattegutt-kopi, herre. Dette er en katastrofe. Du skulle ha hørt på oss. Vi er et team, ikke sant? Ja, unnskyld. Det glemte jeg. Og det gjorde kopiene mine også. Unnskyld! Det er på tide å være en helt. Superkattegutt! Hvis vi befrir kopiene mine, er vi mange nok til å slå robotene. Noen ideer om hvordan, team? Jeg har en god idé! Pysjeltene er borte ved de trærne bak deg. Slipp katteguttene og ta dem. Stopp, blinkbokser! Jeg er nesten ute! Det er en felle! Ok, kattegutter. Da bruker vi dere som filser. Hallo! Au, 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 au! Ja! Ja! Der kommer resten. Finn plassene deres. Kom igjen, roboter! Hva pønsker dere på nå? Roboter hater vann. Og så den siste. Superkatte fart! Ta den katten, robot! Nei, nei! Held deg vekk! Vi klarte det! La gekkomusklene gjøre resten. Men hvis jeg røsker ut den lysende tingen, så forsvinner dere. Vi forsvinner ikke. Vi blir bare én samlet kattegutt igjen. Det kaller jeg team. Gjør det, gekko! Super gekkomuskler! Det var egentlig mine utrolige robotkopier! Og hvis jeg ikke hadde mistet et kretskort, hadde du også vært en av dem! Et kretskort? Mener du dette? Kretskortet mitt? Ikke føl deg så trygg, pusekat! Snart vil robougla og robogekkoen min også sette deg i bur! Da skal jeg bli verdens hersker, og du kan aldri stoppe meg igjen! Kattegutt, befri oss om vi kan hjelpe deg! Ikke uten kreftene deres! Bare vent litt, så henter jeg pyjamasene deres! Ser du etter disse, kattekassegutt?
robotene de samme kreftene som Ugoline og Gekko? Neida, mye bedre. Bare se her. Wow, ekstra krefter. Det er urettferdig. Jeg advarte deg. Det tok årevis å bygge superdatamaskinen som driver dem. Men nå er robotene mine ustoppelige. Og jeg også. Halen min er stivfryst. En forbigående effekt. Bare lenge nok til å sette deg i bur. Din tur, Robo-Gekko! Roboter, ta ham og gi meg kretskortet! Hæ? Jeg kan kjenne halen min igjen. Autopilot! Dette er faktisk gøy! Etter ham! Jeg har ikke tid til å leke. Ja! Ha-ha! Hæ? Hæ? Pill deg vekk! Jeg ser ingenting! Katteskjære! Brøl! Hæ? Hæ? To mot en er bare blåbær for en helt som meg. Wow! Hei, ja! Gikk det bra? Ja da,
Mester Fang og Spark Magi er kjempetøffe. Men vanligvis slår de ikke hverandre. Kan vi ikke samarbeide om å stoppe robotene i stedet? Jeg kan være Lange Lin! Beklager, hun passer ikke til Mester Fang. Du kan være Slaske, hundehjelperen deres. Bjeff hvis det er fare. Woof, woof. Men jeg vil ikke bjeffe som en hund. Hæ? Hei, pysjduster! Se hvordan det skal gjøres! Nå er det nok tull! Du må høre på meg! Roboten er distrahert. Nå har vi sjansen. Du har rett. Er du klar, Spark Magi? Gjett om! Jeg kan bruke superfarten min til et kjempekjapt tranespark. Og jeg kan bruke superstyrken min til et Spark Magi kraftslag. Men hva med meg, da? Beklager, men Slaske har ingen spesielle evner. Ok, kom igjen! Jeg har jo sagt at jeg ikke er Slaske, men jeg vil være Lange Lin! Du må høre på meg! Negativt! Å, gi da! Hei, robot! Siste sjanse til å gi oss tilbake lekeplastingene. Jeg vil aldri la dere ta min robotbestis. Det er min nye beste venn. Robot, du er fanget. Spark Magi og Mester Fang får alltid sin mann. Stakkars pusekatt! Forsvinn fra labbkjelken min! Kattgutten, se opp! Det er kaldt! Jeg kan ikke røre meg! Slipp meg ut derfra, Romeo! Ugline, jeg tror jeg kanskje kan stoppe Romeo. Se! Ikke nå, Gekko! Kom tilbake! Kattegutt, hva kan vi gjøre? Ikke tenk på meg! Romeo slipper unna! Fort, stopp han! Klarer ikke å holde farten, hva, pysjhelter? Kanskje vi er superhelter, men akkurat nå er kattegutt en superisbit. Så vi to trenger en plan, Gekko, og det er fort. Det var det jeg prøvde å fortelle deg. Jeg... Hei! Jeg vet hva vi kan gjøre, men da må du hjelpe meg. Men med min plan kan jeg... Ok, hva gjør vi? Uglevinger! Det var bedre. Ok, jeg binder dette til labben, så bruker du superstyrken din til å stoppe den. Ja, men... Og så tar vi kontroll over ismaskinen. Nå, Gekko! Vent! Så du tror du kan lure et geni som meg, hønsehjerne? Hæ? Dette er enda mer genialt enn jeg trodde!
Hvorfor stopper jeg? Kanskje det er noe galt med motoren? Fordi du overrasket meg på museet. Jeg har sagt unnskyld, Gline. Det var bare en dum spøk. Greit, da kan jeg bare fange Romeo alene. Å nei. Gline! Vi hopper før han får tid til å lette. Klar? 3, 2, 1. Nei! Superkattehopp! Ja! Du er min, Romeo! Jeg er den ukontrollerbare kattegutt, og jeg skal stoppe deg. Du kan drømme, kattekassegutt. Og fordi du tror du kan stoppe meg, så skal jeg ta deg med meg. Du kan se på mens jeg overtar verden. Så flipp, flipp, flipp! Kom igjen! Hei, Romeo! Hva med å få meg til å hoppe høyt opp i lufta? God idé! Hopp-di-hopp-di-hopp! Super-gekko-muskler! Hæ? Hei, hva med piruetter? Piruetter? Det likte jeg! Hva? Romeo, du kan sikkert ikke få meg til å danse. Jeg er god på salto-mortaler også. Vi er på torget. Tid for ondskap. Ok, den peker på Romeo. Så hva skal du få meg til å gjøre nå, Romeo? Jeg må tenke. Å ja! Nei, ikke meg! Dette skjer ikke! Ingen liker å bli kontrollert, Romeo. Men hvis du tar ting som ikke er dine, så må du legge dem tilbake. Hvordan våger du å kontrollere meg? Er det ikke irriterende når natten skurker klager sånn? Du har rett. Og nå kan du hjelpe oss med å legge tilbake alle de stjålne fjernkontrollene og de andre delene. Og vi må ikke glemme den første råkule Romeo-kontrollen hans. Hei! Delene til helikopterkontrollen vår. Takk, Romeo. Og takk til dere fordi dere la en fantastisk plan. Og selv takk for å være en god lagleder når alt kom til alt. Jeg tror at Romeo har fått nok. Vi kan legge tilbake resten av kontrollene og parabolen. Det er ikke greit å kontrollere noen, selv ikke skurker. Nei. Det er siste gang dere kontrollerer meg, pysjplagåner!
men ikke ikke. Jeg prøver... Den grønne her. Nei, nei, nei! Kattegutt! Du skulle jo hjelpe oss, kattegutt. Romeo, slapp unna. Jeg skulle hjelpe dere. I den kule kattekjæra mi. Der kommer han! Gjem dere! Den uglesveveren var helt grei. Men kanskje en av de andre er bedre? LMLHHH, hvilken skal jeg prøve nå? Gekko-mobilen min! Ta det med ro. Gekko-mobilen kan ikke fly, så vi kan omringe den på syklene våre. Kom igjen! Kule kameleoner! Bare tre veier ut. Hver ende av gata og over bygningene. Jeg sperrer den andre enden, og dere blir her. Kattegutt, hvis Romeo prøver å kjøre over, kan du løpe kjempefort opp en branntrapp og stenge veien for han. Ja, nå har vi han! Men altså, hvis jeg hadde kattekjøret, kunne jeg stoppet han med Sonys kattejammer. Kattegutt, nei, ikke nå igjen! Ikke den grønne knappen, men kanskje den blå? Nei, ikke den! Nå er det bare den røde knappen igjen, så det må være den. Hæ? Pysjheltene igjen! Det begynner å bli kjedelig. Vent litt nå, Romeo. Noen trenger å kjøle seg ned. Med deg? Det gikk bra, men alle fjærene mine ble våte, og han slapp unna. Hva skjedde? Du var ikke her for å hjelpe oss igjen. Det var det som skjedde. Og jeg er ikke skyld på meg hvis kattekjæra blir knust. Hva er det som skjer med byen? Du mener vel Romeopolis? Hvordan gjør du dette? Jeg gjør ingenting. Det er den store ondskapsboksen som gjør alt! Det er den som fikser transfigurasjonen! Åh, alt dette er min feil! Jeg fortsatte å prøve det samme greiene om og om igjen for å stoppe Romeo. Hvis jeg ikke hadde vært så opptatt med å gjøre ting på én måte, så hadde Romeo aldri blitt ferdig med den store boksen sin. Den heter den store ondskapsboksen! Hvis dere leter etter meg, er jeg her inne! Og snakker i telefonen! Vi kommer oss aldri inn dit! Hæ? Du har rett, kattegutt. Men kanskje løsningen er å få Romeo ut til oss. Det er på tide å være en helt! Så vil jeg være borgermester Romeo, eller kong Romeo. Herre, du bør ta en titt ut. Hva? Beveger labben seg? Det er ikke mulig! Den er utladet! Hva? Ut med deg! Ut med deg! Robot! Superkatt med fart! Hva? Det starter ikke! Men det kjørte jo nettopp! Ja, den kjørte! Takket være supergekko-styrken min! Du lurte meg! Boksen min! Nei! Herre, du må ikke glemme! Snublefellene! Gikk det bra med deg? Det går fint! Bare vi ikke tråkker på flere! Snublefeller! Jeg må gjemme meg før Romeo spiser gekko-mobilen min til frokost. Gekko-mobil-kamuflasje. Å nei, jeg kan ikke gjemme gekko-mobilen når alle eggene sitter fast. For sent, jeg lurer han vekk. De eggene er til en rekordbrytende omelett, og jeg har tenkt til å ta dem tilbake.
Mener du disse råtne eggene? Råtten atom min gjør dem så råtne at de stinker skikkelig mye når de blir knust. Åh, for en stank! Snart må alle holde seg inndørs for å unnslippe stanken. Og da er det jeg som er sjef! Du vil begynne å løpe, Øglebjørn! Kjempeflott, men jeg trenger noe gekkomobilen for å unnslippe denne stanken. Men hvor parkerte jeg den, Gekko? Åh, det stinker her. Vi må få vekk denne stanken. Vi hopper inn i gekkomobilen. Hvor er den? Du har vel ikke mistet den? Selvsagt ikke. Jeg bare... Hallo, pysjelter! Eller skal jeg si pysjstinkere? Jeg kuffer opp rottenator! Her skal det bli superstank! Vi kan takle litt stankpusselter. Vi trenger ingen gekkomobil for å stoppe Romeo. Åh! Disse eggene lukter enda verre enn de første. Selvsagt, kattekattegutt! Rottenatoren min gjør dem rottnere enn rottnest! Kanskje vi burde søke dekning i gekkomobilen? Hvor er den, Gekko? Jeg mener, det er ikke nødvendig. Bare gjem dere. Sånn, her. Og, jeg mener sånn her. Jeg mener sånn her. Herre, du har gjester. Aha! Pysjheltene! Dere leter kanskje etter et teleskop? Hvorfor har du tatt det, Romeo? Er det ikke åpenbart? Jeg trenger det til romlaseren min! Romlaser? Kult! Hæ? Jeg mener, hva driver du med? Jeg skal skjære ut et bilde av meg selv i månen! Sa du månen? Jeg tror jeg velger i profil. Ganske så kjekk, hæ? Bekreftes. Når jeg overtar verden, så vil alle endelig kunne se hvordan jeg ser ut! Så snart du lærer deg å sikte med laseren. Ja, jeg jobber med saken. Du kan ikke endre måneromio, så gi tilbake teleskopet. Dumme pusekat! Jeg gjør nøyaktig som jeg vil! Jaså? Stopp dem, robot! Gekko, hjelp kattgutt med roboten! Jeg forhindrer at Romeo avfyrer laser! Bare litt mer til venstre! Bare vent! Gekko, gjør noe da! Gjøre hva? Jeg kan ikke stoppe en laser og en robot! Si ha det, Pip-Pip! Vent på meg, herre! Kom igjen! Vi følger etter han! Pysjplagåner! Hold dere fast! Ut! Perfekt! Hva skjer med superøgle-grepet min? Bare at alt står bra til med gekkoforbakken. Så folkens, hva er det som skjer? Jeg aner ikke. Jeg kan ikke holde fast i lyktestolpen lenger. Selvsagt kan du ikke det. Takket være meg har du nå bumlefingre. Det er en slags klønestråle. Ikke en slags. Verdens mest geniale klønestråle. Nei, Gekko har blitt zappa. Ja, du vil ikke innrømme at du også er zappa. Den klønete kjøringen din gjorde at Gekko gikk ut av kattekjæra. Klønete? Jeg? Glem det. Se på min graciøse kattestil når jeg uskadegjør den strålen. Superkatte på! Nei, kattegutt! Vent! Kanskje han har blitt zappa? Superkatte! Oi!
sitter hun glider mot strålen. Hun er den eneste som ikke har blitt truffet. Bortsett fra meg. Men vi gjør det. Jeg kan parere strålen med dette skiltet. Humlefingre! Jeg kan hjelpe deg. Dette er ingen sak for meg som ikke er klønete. Gikk det bra med dere? Ja. Hva? Nei! Nå er du også klønete, hønsehjerne! Strålen min får deg til å vingle videre, så du aldri kan bevege deg i rett linje igjen! Jeg kan ikke engang fly rett! Eller stoppe! Dette er en katastrofe! Dere to er så klønete! Hvordan skal vi få avsappa dere? Hvorfor innrømmer du ikke at du også er klønete? Fordi jeg er ikke det. Jeg er så grasiøs som en katt. Jeg har gjort alle sammen klønete nå. Mange takk, herre. Jeg elsker stank. Ikke mer stank. Jeg vet at du liker det. Hva med litt sakte fart, hønsehjerne? Den er også ferdig. Ikke prøv deg. Nei! Jeg har deg! Aha! En ond maskin kampklar. Da mangler jeg to. Sett i gang, min metallvenn. Gjør deg klar til å angripe hovedkvarteret. Vi må bruke det nye trikset. Da kan vi både ta fjerntrollen til Romeo og stoppe han. Vi går gjennom det igjen. Kattgutt går den veien. Jeg går den veien, og... Jeg skal slå hjul! Ikke noe problem! Men hvorfor prøve et nytt triks når jeg kan bruke en flyvende virvel? Gispende gekkor! Hvis han fikser labbekjelken sin, så fryser han alle kjøretøyene våre. Vi er nødt til å stoppe han. Kanskje vi kan bruke trikset? Bare vi to? Det er et tremannstriks. Vi må være tre. Og der kommer du gline! Ok, tid for en flyvende virvel! Blir du svimmel, Romeo? Det hadde jeg blitt, min fjærkledde venn, hvis jeg prøvde å holde øye med deg. Men jeg har mer interessante ting å se på, som den fantastiske maskinen min. Den er klar! Nei, Ugline! Labbkjelken min er klar! Da mangler jeg bare én. Kom til din herre, supertog! Det er visst du som blir svimmel her! Jeg har deg! Super-Jekko-muskler! Vi må bruke det trikset nå. Romeo har snart alle maskinene sine klare. Vi forklarer det igjen. Jeg har jo forstått det. Jeg vil bare ikke gjøre det. Hvorfor ikke? Hvorfor vil du ikke hvis du vet hva du skal gjøre? Var det Romeos lab? Det så sånn ut, Gekko. Men den var jo helt på styr. Kanskje det er... Det er det. Ikke tenk på Romeo. Hvis han er i labben, kan han ikke kjøre det toget. Og vi må finne ut hvem som gjør det. Gå, gå, gå! Ok. Vent! Ingen flere skinner. Hvordan finner vi toget nå? Ugleøyne! Jeg ser noe lenger fremme. Noe raskt! Ja! Toget! Ser dere? Jeg sa det var raskt. Vi må finne ut hvem som kjører. Romeo? Hallo, pushhelter! Men vi så at du kjørte labben din. Det var ikke meg! Ingen kjører labben! Den dumme tingen kortsluttet og stakk av på egen hånd. Bra jeg har dette superraske toget til å fange den med, sant? Men hvor kommer de togskinnene fra da? Ingen sak takket være oppfinnelsen min, skinnesprederen! Den lager spor hvor som helst! Oi, det er ganske kult. Og det som er enda kulere er den andre bakerst som plukker opp skinnene igjen! Men Romeo, du trenger ikke dette toget. Vi kan fange labben for deg. Hæ? Som om jeg gir fra meg toget når jeg har fanget labben? Glem det! Med verktøy fra labben kan jeg gjøre dette toget enda raskere. Jeg blir den raskeste skurken i verden! Aha! Der er du, labben min! Hæ? Ha det bra!
Bakkeshelter! Dere rakk visst ikke toget! Vi må forhindre at han fanger labben og gjør det toget enda farligere. Kom igjen, Gekko! Slipp meg, din svære blikkboks, Gekko! Superkatt er fart! Robotene stopper for den lille pusekatten. Nå binder du dem! Ta det med ro! Linflippen min redder dere! Men det er jo ikke et ekte superhelttriks. Det er bare noe fra en bok. Lange lin! Spark og knu! Ja, så Ygline! På tide å sende deg til gjenvinning! Robot! Nei! Sett meg ned! Wow! Nei, den håpløse linflippen. Ugline! Gikk det bra? Ja, men jeg beklager. Hvorfor prøvde jeg å være lange lin? Jeg er Ugline. Og nå kan Romeo ta de mest verdifulle bøkene i byen. Jeg har dem allerede! Og snart er de fulle av bilder av meg! Fort! Følg etter dem! Vi tar deg igjen med katteskjæra. Ok, og denne gangen bruker jeg uglekreftene mine. Det er på tide å være en helt! Hva skal hun bruke lange lydboka til? Ugleøyne! Ok, en liten fugl forteller meg at du er der! Kattekjære, gjem deg! Bra timing! Her, gå bak trærne der og stram tauet godt til nede ved bakken. Hvis vi skal klare å stoppe Romeo, er vi nødt til å stoppe roboten hans først. Hva nå, Ugline? Nå skal den utrolige Ugline bruke sine egne utrolige krefter. Først, superuglevinger! Så, ugleøyne! Juhu! Se, Romeo! Du har fortsatt ikke yndlingsboka mi. Hva? Ta den, robot! Du må prøve hardere enn det der. Gi meg boka. Stopp! Kom og ta den! Så, stille! Se her, robot! Ingenting er for raskt for Romeo! En frisbee som flyr i sakte fart! Så stilig! Du igjen? Gekko, se opp! Løp! Ops! Du var for treig, Gekko! Jeg må slutte å la meg distrahere så lett. Ha det, pushhelter! Jeg er på vei til sentrum nå. Tro meg, det blir en kjempesmell! Går det bra med deg? Jo da, jeg er bare kjempetreig. Det er min egen feil. Hvis jeg ikke hadde latt meg distrahere så mye, så hadde vi fanget Romeo nå. Dere burde fortsette uten meg. Glem det, Gekko. Vi er et lag. Du har rett, kattegutt. Selv om jeg er treig, kan jeg hjelpe til hvis jeg konsentrerer meg. Nå gjør vi det! Det er på tide å være en helt! Ja! Dere, en av dere blir nok nødt til å bære meg. Ugline, du distraherer Romeo mens jeg bruker super-gekko-styrken min til å fikse klokka. Kattegutt! Hvis Ugline blir truffet, så må du klare å holde Romeo opptatt. Ok, men du beveger deg jo i sakte film. Hvordan kommer du deg opp til klokka? Ta det med ro. Ingenting skal distrahere meg denne gangen. Du igjen? Det er på tide å sette ned farten din, lille ful. Det skal vi nå se på, Romeo. Konsentrer meg! Du traff meg nesten, herre. Slutt å klage og hjelp meg med å fange henne! Hent månemagneten min! Nesten løs! Tror ikke det, øglefjas! Gekko, se opp!
klippet frøene dine, så det ikke er plass til andre blomster eller noe som helst! Så det er absolutt ingen vits å grave? Sikkert ikke. Hei! Jeg lurer på hva som skjer hvis vi vanner den. Vanner den? Vann får jo planter til å vokse. Men den er jo ikke en vanlig plante. Det er en slags måneugress. Kanskje planten krymper hvis vi vanner den? Vent litt nå! Den slangen gir meg en idé! Vi kan kaste slangen rundt toppen av planten og dra den ned! Ugline, jeg vet ikke helt. Bare la meg prøve. Jeg vet at jeg ikke var med i klubben deres, men jeg vet jo litt om hagearbeid. Ugline, vent! Hæ? Hei, du! Fjærdom! Sånn! Og nå må jeg bare... dra! Stopp, månejenta, kattegutt! Shelter, etter henne!
leter etter noe finere enn den lekekatten. Hei, jeg likte den katten godt. Hvor er det hun finner de fineste tingene? Ugleøyne! Floksende fjær! Hun er hjemme hos meg! Å nei, gi bort ugla mi! Denne månestatuen er perfekt! Hvorfor har dere ikke tatt med den? Så snart den er min, skal dere sette tilbake alt det andre skrotet! Hørte dere det? Hun hadde satt tilbake de andre tingene hvis hun hadde gi bort ugla! Kule kameleoner! Du skal jo gi den bort til noen uansett! Ja, hvis du gir den til månejenta, blir du glad! Kunne ikke vært bedre! Den er nettopp det den nye månehiet mitt trenger! Den er fantastisk! Den er nydelig! Den er min! Hva? Så det er virkelig en beholdeugle. Og på grunn av dette vil jeg beholde alt jeg har stjålet. Og ta mye mer. Bare vent. Men jeg har giverugla mi. Hurra! Men vi må stoppe månejenta. Og det skal vi. Ikke noe problem. Samme hvor månejenta drar, følger pysjheltene etter. Seriøst, det er Mathias. Ja, han går i søvne. Det vil si at han sover, men han drømmer at han er ute og går. Vi må få han hjemme i seng. Ja, men vi kan ikke bruke superfart eller fly han hjem. Da våkner han helt sikkert og får litt av et sjokk. Ja, wow! Hæ? Gi meg de dokkene, månejenta. Glem det, øglefjott! Møll, vis ham hva dere kan! Nei, det er ikke morsomt! Å, jo da! Det er verdens beste dokketeater! Wow! Hva? Wow! Bra jobba, det, øglegutt! Hæ? Ok, her er planen. Gekko? Gekko, går det bra med deg? Ja, men få tak i dokkene! Pysjhelter, til unnsetning! Superkattefart! Ta dem, Møll! Øglevingen din! Møll, hva driver dere med? Godt jobba, pysjhelter! Er dukken i orden? Ja, men ikke Mathias. Vi gikk fra ham fordi vi trodde du var i fare. Hvem er Mathias? Jeg prøvde bare å få tilbake dokkene. Hva gjør Mathias her? Hvem er Mathias? Han går i søvne. Hvem er Mathias? Vi må hjelpe han med å komme hjem. Ja, han trenger oss mer enn dokken gjør. Hvem er Mathias? Han der blir sikkert en kul dokke. Hun kommer til å vekke han. Vi må stoppe henne. Ikke bare kast dokkene på bakken. Se så kule de er. Sånn, ja, dokker. Dans en liten dans, og vink til vennene mine. Møll! Ugline, pass deg! Wow! Fort, Gekko! Fly månebrettet vekk fra månejenta! Men jeg har aldri født mot månebrett før. Jeg tror ikke at jeg får det til. Jeg freser videre! Wow! Gekko, går det bra med deg? Ja, jeg skjønte at jeg ikke ville få til å fly månebrettet. Unnskyld. Det går bra. Vi må følge etter henne. Uglesveveren er for stor til å følge etter henne med. Ugline, du flyr etter henne, og vi følger deg på bakken. Kom igjen, kom igjen! Månejenta. Hva? Hvorfor gir du ikke de gavene tilbake? Fordi jeg ikke har lyst til det. Kom og ta dem hvis du tror du kan. Hei, den er min! Hønsehjerne! Nei, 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 nei! Pysjhelter! Jeg trenger mer vekt for å få henne ned! Superkattehopp! Hæ? Den irriterende katta igjen? Nå, la oss se om katter faktisk lager.
beina. Jeg er ikke flink til nye ting. Ok, ta det med ro. Uglinen og jeg tar oss av det. Dere har ødelagt nok miserable møll. Nå er det på tide å prøve noen nye sommerfuglhjelpere. Dere skal ingen steder, vakre sommerfugler. Vent nå, liten månejenta. Pysjheltene har kommet for å ta tilbake de sommerfuglene. Ja vel da, møll. En siste sjanse. Bli kvitt disse pysjplageåndene. Møllene dine er opptatt nå, jenta. Jeg vedder mine ni liv på at du ikke kan stoppe meg nå. Selvsagt kan jeg det, med de nye hjelperne mine. Hvor har dere liksom tenkt dere? Ta av sommerfuglbrigade, ellers blir dere fanget av månemagneten din for alltid. Det er ikke akkurat som du sender løver og tigre mot meg. Kattegutt, sommerfugler redder en til unnsetning. Hei-ja! Kanskje de ble sinte for å bli puttet i en eske. Ingen liker å bli herset med. Ikke sant? Du har rett. Jeg var brå mot dem, men når de var brå mot meg, likte jeg det ikke det hele tatt. Ser dere, pysjhelter? Disse flaksende fjolsene blir hos meg. Og de kommer til å gjøre alt jeg ber dem om. Månejenta! Hva gjør hun her? En liten møll fortalte meg om Romeos plan. Det er ingen som får røre månen min! De omringer oss! Jeg ser ingenting! Få oss vekk herfra, Gekko! Kronene kryper! Jeg blir ikke kvitt dem! Nå får vi aldri tak i teleskopet! Ikke med romlaseren, roboten, Romeo, månejenta og alle møllene hennes mot oss! De er for mye! Vi kan ikke gi opp! Vi kan klare å stoppe Romeo hvis vi bare tar én ting om gangen. Ja, og trinn én er å bli kvitt alle disse møllene. Men hvordan? Kanskje du skal kjøre, kattegutt? Er du sikker, Gekko? Jeg ser bare ikke hvordan vi skal komme oss ut av dette rotet. Ok, Gekko. Jeg kjører, og jeg går ut og skremmer vekk møllene. Min tur! Beklager. Alt dette er min feil. Hvis jeg ikke hadde vært så opptatt av å finne ut alt på én gang, kunne jeg hjulpet. Og du kan hjelpe. Men ikke glem, et stort problem kan bare løses litt etter litt. Og Romeo er et stort problem. Hå? Dere har rett, og jeg har en idé. Det er på tide å være en helt. Det bør holde. Bitte litt til venstre,
Og så har jeg klart å skjære i månen! Jeg er så spent, herre! Skru den av, Romeo! Vi gir deg én siste sjanse til å gi fra deg teleskopet. Inntrenger alarm! Inntrenger alarm! Jeg hjelper deg med møllene, Gekko! Kom igjen, Møll! Hva var det som skjedde? Å nei! Jeg mente ikke! Men det var månejentas feil! Tid for et ekte kappløp! Kom igjen, pysjplaganer! Fang meg hvis dere kan! Gekko, burde ikke jeg kjøre? Slapp av! Jeg fikser dette! Tror ikke det, du. Jeg har det! Jeg bruker kattejammeren for å stoppe henne. Husk å trykke på den riktige knappen. Åh, det var hårballer! Jeg trenger kattejammeren! Gekko, ikke trykk på flere knapper! Gekko! Beklager, jeg prøver bare å få tak i bilen til Mathias. Men nå skal jeg stoppe henne med kattejammeren! Gekko! Supergekko-kamuflasje! Min tur! Superkatterfart! Ugline! Ta mikrofonen! Nå! Uglevingene! Pass hodet ditt nå, jenta! Held dere vekk, flaksende fjols! Takk, Ugline. Men jeg skulle ønske mikrofonen ikke var ødelagt. Vent! Der er det en bryter! Kanskje den bare ble skudd da jeg mistet den? Hallo! Ja, det virker! Hei, månejenta! Vil du høre hvordan en ekte konsert høres ut? Men, ta tilbake den blikken! Kattegutt! Ugline! Gekko! Kjør på! I den mørkeste natt breder de vår dag. Modige helter som ja! Kjemper for lag. Pysjhelter, vi er pysjhelter. Pysjhelter, vi er pysjhelter. Ja, i time. Etter time. Klokka kime. Hva? Møll? Dere også? Hvis pysjplagånene skal synge sangen sin, så stikker jeg. Pysjhelter, vi er pysjhelter. Pysjhelter! Møll! Nå stikker vi. Pysjhelter, vi er pysjhelter. Og nå setter vi tilbake mikrofonen. Kule kameleoner! Jaden Houston-konserten går som planlagt. Pysjhelter, rop hipp hurra! Vi redda dagen! Det gikk bra! Jeg klarte ikke å velge mellom bestevennene mine. Så dere får begge billettene. Og så lar jeg være å gå. Glem det, Oscar! Her, du kan få min plass. Nei, ta min! Prøver dere å gi bort Jaden Houston-billettene deres? Jeg trodde alle tre ville se ham, jeg. Men! Del dere i to. Klar, ferdig. Men formasjon! Fortere! Jeg vil ikke se noen tapere her. Snart skal alle lekene i lekebutikken være mine. Ja vel, det er laget som kommer med den største leken vinner. Først, lag 1.
egne tyver. Men har dere tenkt å la dem slå dere, lagtog? Smygende slanger! Vi kan ikke la månejenta og møllene hennes ta alle lekene. Kanskje møllene går i sur med lagene hvis vi tar fra ned den fløyta? Da vet ikke hvilket lag som skal stjele den neste leken. Bra plan, gutter! Den som klarer å snike seg inn på månejenta og ta fløyta, vinner! Vent! Det var ikke planen. Hvorfor skal vi prøve å slå hverandre? Det er ingen vits uansett. Jeg vinner helt sikkert med supergekko-kamuflasjen min. Glem det! Jeg slår deg enkelt! Hva? Vi får nå se på det. Ikke bli overrasket når jeg vinner. Men dere, ikke glem hva som er viktig. Å stoppe månejenta. Supergekko-kamuflasje! Hvem er det som skylder meg? Stopp! Kutter! Fløyta mi! Jeg så fløyta først, så jeg vant. Men jeg tok på den, så jeg vant. Nei, jeg vant. Pysjhelter, dere stopper ikke meg og møllene mine. Månebrett! Ser dere? Snart har jeg flere leker enn noen andre i hele verden. Kravlende krypdyr, hva skal vi gjøre nå? Vi må endre på planen. Vi venter på møllene ved lekebutikken og stopper dem der. Og den som bruker det kuleste superhelttrikset for å komme dit, vinner. Og man er ikke klar for en fest, men det er jeg. Jeg elsker ballonger! Særlig hvis de er noen andres. Prøv den snurrende tornadoen. Jeg vet at du kan klare det. Hei, kattegutt. Har du snurret i det siste? Å nei, det glemte jeg. Du kan ikke, men det kan jeg. Gispende gekkor! Vi kommer oss aldri ut derfra! Ikke med mindre kattegutt finner... Finner på en ny plan! Og det gjør jeg! Jeg klarer ikke det trikset, men jeg har superkattefart! Jeg kan bare løpe så fort rundt inne i kuppelen at den løfter seg opp i lufta! Kattegutt når toppfarten sin! Hæ? Kattegutt orker ikke å løpe så mye mer! Klarte du å riste den litt? Da tente du månelyset. Flotte lys og flotte girlandere. Dette blir jo bare bedre og bedre. For meg, selvsagt. Ikke for dere. Kattegutt, jeg forstår at du ikke har lyst, men... Glem det. Jeg bare dummer meg ut. Aha! Nå har jeg en mye bedre plan. Ok, dere. Vi skyter hårballer og bruker kattefreserens katapult. Da klarer vi å bryte gjennom kuppelen. Skyt hårballer! Katapult! Festen er slutt, månejenta. Skyt ut! Skyt ut! Kravlende krypdyr! Dette er et mareritt! Se! Hovedkvarteret blir ødelagt av alle hårballene. Nei! Beklager. Jeg prøvde å få oss ut, men jeg gjorde det visst bare verre. Og nå blir skolens dansekonkurranse avlyst. Dere får ikke vise frem triksene deres. Det er bare ett kult triks som kan redde dagen. Og det er ditt, kattegutt! Ja! Den eneste veien ut er ned. Og den eneste som er rask nok til å grave oss ut, er du! Yeah! Så dere hvordan jeg lurte pusekatten, Mel? Det var så morsomt! Kom igjen, Gekko! Vi må redde kattegutt! Hæ? Hvem har sagt at katter ikke kan fly? Jeg er opptatt! Når de først får tak i ham, er måneballongen og jeg borte for lengst! Nå flyr vi, Møll! Hva skjedde? Løsne tøvne da pushpusekatten rota seg fast i dem! Hvorfor sa dere ikke det før? Ballongen! Ugline, fly etter kattegutt! Jeg tar igjen ballongen! Dette klarer jeg! Eller kanskje ikke! Kattegutt! Wow!
fått til. Du er fantastisk. Takk. Jeg har visst vært ganske dum med disse flygreiene. Jeg er så lei for det. Det er greit, kattegutt. Månebrett! Å, mitt kjære månebrett! Så fint å ha deg tilbake. Det er på tide å være en helt. Vi trenger de utrolige flykunstene dine for å stoppe ballongen og redde Gekko. Takk. Vi kan gjøre det sammen. Superkattefar! Uten levinger! Flytt deg, månejenta! Jeg må redde Gekko! Glem det! Leker, så jeg har dem helt meg selv om natten. Ikke hvis vi stopper deg først. Stopper meg? Måneballen min suger ikke bare opp morsomme ting. Den kan også suge opp pushplag og ånder. Wow! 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 Å nei, Gekko! Wow! Hæ? Spork, Nugoline! Spork! Hei! Hvorfor sugde ikke måneballen opp oss? Kanskje fordi vi sparket i den? Ja! Den er som en kjempestor fotball! Nå skal dere få se!